Ja, da har vi funnet gammel jernspiller, Ole Martin Kolskogen. Det var hyggelig å treffe deg. Det er sjokkerende faktisk, men denne gutten er faktisk min firmenning, så det er litt morsomt da. Jeg har jo slekt borte på Vestlandet her. Ole Martin, du har spilt en sesong for Jerv, du? Det har jeg. Hvordan er det å se de gamle gutta igjen? Det er noen kjente her fortsatt. Ja, det er vel fire spillere igjen, så det er alltid kjekt å se de. Og for deg selv så hadde karrieren din vært litt sånn opp og ned. Du har byttet mye klubber og flyttet litt rundt, men nå har du dratt til Danmark. Hvordan er det i Horsens? Nei, det trives veldig godt der. Jeg har en toårskontrakt der, så på håpet jeg kan være der 2 år faktisk. For lenge, litt lenge, så jeg har blitt mye klubb det siste. Jeg har ikke helt funnet roen, så forhåpentligvis så gjør jeg det nå. Litt kontinuitet i karrieren er sikkert bra, og det er jo en ambisiøs klubb du har kommet til. Ja, det er hardsatsende klubb med amerikanske eiere og satser hardt økonomisk og har ambisjoner til å gå opp til Superligaen, så det er gøy. Personlig, hvordan har starten i klubben vært? Nei, personlig har det gått veldig fint. Jeg har fått spilt mye, og vi har hatt en god start på sesongen, så helt kanon til nå. Nydelig. Da håper vi jeg kan slå tilbake mot Lysklosset, så takk for det, Ole Martin. Takk for det.